Du kan si jeg ble spurt om å ha et lite eller foredrag her. Jeg tenker to bolker på 45 minutter i cirka, slik at dere må ha pustepause mellom, kanskje holdt på til halv tre, det blir helt for mye. Men slik at dere får 45 minutter nå først, en skoletime, og så skal dere ha en pause. Og gjerne hvis det er et spørsmål underveis, så er det veldig fint det også, det at den er... kan ha en samtale. Hvis det er ting dere ikke forstår eller er uenige i, så kan dere løfte det underveis også. Nå er det dette, på en måte dette med håndlige strømninger som vi snakket litt om, og Bjørn han utfordret meg på å ha litt om det. Jeg tror det er viktig å si at noe av det Bjørn sa helt til slutt, at han har ikke skjønt alt han heller. Han har skjønt en del, og jeg som står her har skjønt noe, og til og med Paulus apostel sier at han skjønner stykkevis av helt. Det er ingen her som har på en måte det fulle innsikt i hverken i Guds ord eller Guds åpenbaring eller det som er. Og hvis jeg skal tenke i denne forsamlingen av oss som er her, altså, hvem har 100% rett teologi i alle ledd? Ikke sant? Hvem er det som er helt alt på plass i sin tro og sin lære av oss som er her? Og jeg som står her, og da sies det er helt ikke. Og så er underveis på det som oss tror, og det som oss lærer, selv om en er forkynt i mange år, så er det likevel slik en lærer hele veien. Slik at en ønsker ikke å stå her som på en måte den utlærte, og den som skal heve seg over, og se ned på og rette alle andre stakkene som ikke er skjønt, det blir helt feil holdning. Og så tenker jeg derfor at oss er ikke opptatt av å legge en sånn millimeter teologi i dette som vi snakker om nå. Det er ikke det det handler om. At du skal liksom, nå skal du med skeptisk blikk og med lupe og lys prøve å finne noe feil og brist i andres stakkars teologi og lære og liv. Det er heller ikke det vi ønsker. Det skjønner dere, det blir helt feil utgangspunkt. For det vil du selvsagt finne hvis jeg skal begynne å granske dere med millimetermål og forhøre dere og legge, skal se hva du tror og lærer, ja. Så tror jeg ville finne ting kanskje, og du ville finne det hos meg også. Så det må vi passe oss for, det er en avvei. Nei, hovedsaken for oss som er her, det tror jeg oss er enige om, det er oss helt ønske om å forkynne Bibelens Kristus. Og utifra det, at det er det som skaper tro, og det er det som skaper et levende kristenliv, og gir evig liv. Det er det som er hovedsaken for oss. Så et sånt seminar eller temadag som dette er, det kan du være kritisk til og tenke, ja, det er nødvendig. Men å tenke det at det er ikke det som oss egentlig vil bruke hovedtiden vår på. Og derfor så må jeg nesten si at en beklager litt at det skulle være nødvendig. Og ha noe slikt, og at jeg skal kunne stå her og snakke om tro og lære og alt som andre er. Det skulle egentlig ikke være nødvendig hvis en tenkte slik. Men verden dessverre er ikke helt slik. Det som dere så, det er bibelverset som Paulus sa, og som Bjørn siterte noe ifra. Så er det en ting til. Jeg prøver nå å ha en liten sånn innledning, sånn at jeg er enige. Dette handler ikke om former på hvordan møter skal være. Det er veldig viktig å si. For at det der er veldig mange ulike kirkesamfunn og retninger som møter sine på ulikt vis. Du trenger ikke gå lenger inn fra organisasjoner, bedehus, statskirke, eller fra ulike menigheter her i Norge, så vil du se. Men dette handler ikke om det. Det handler ikke om form, eller hva du føler deg hjemme i, eller hvordan en gudstjeneste liv skal tilrettelegges. Det så Luther på som et adiaforhold, som på en måte der en kristne hadde stor frihet til å organisere sitt liv, bare la til rette for det som med Guds ord forkynnelse og det, og så hadde formen på det egentlig mindre betydning. Jeg tror nok jeg måtte ha svelgt noen kameler på det som Afrikamisjonær i møte med gudstjenesteform og møteform som gjør meg litt svett. Der oss som er her er vel heller trege og trauste. I den enden da, så jeg var med på møte der jeg var veldig friske takte og veldig høyt volym på både bønn og låsang og alt. Men jeg kan huske din far, Berger, han fortalte en gang, jeg var litt inne på det jeg fortalte fra Afrika, det var litt, som, det var litt utfordrende på bibelskole og sånn, så fortalte far din, Berger, om vekkelsen på Madla. Med Sven Follund, da han fortalte at de på bønnemøtet der, når de ba, så ba alle høyt samtidig på en gang. Og det ble et voldsomt volym. Og Sven Follund begrunnet dette bibelverset at de ba samdrekt i ånden.
altså samtidig med ei. Så det var en form som var da, som er da ikke så vanlig da på bedehuset i dag. Så han hadde kjent til litt av det fra sin ungdom da. Dette går på forme. Slik at oss tenker ikke at der skal alt klemmes inn i ei form, og jeg har hatt elever fra andre land. Jeg husker en jente som var fra Nepal, hun kom til Norge, og hun vågte ikke å hoste en gang i kirka sammen. For hun var så redd for at folk skulle kikke på henne. Hun skulle være stille, ikke sant? Veldig stille. Så det, der er det ulike, og det må vi også ha respekt for. Også oss som kan være i en traust og trege tradisjon. At der er det ulike former som kan, der Jesus kan bli løftet opp og bli forkynt også der. Slik at disse tingene vi ønsker å ta opp, egentlig. Og det er veldig viktig å vi møte hverandre med respekt og ydmykhet, at en ikke har noe ønske om liksom, å trø andre ned, eller å trakke kjempende kristne ned når det gjelder deres syn. For det blir et feil tanke. Det er ikke det å tenke på. Når jeg skal si litt om dette, så er det ett problem, og det er at hvis du sammenligner med for en par ti år tilbake, når det gjelder strømninger som kom, så var det veldig mye skrevet. Det var mange av de kristne lederne i organisasjon og kirke, de var aktive i debatt på, i aviser. Forlaget vår ga ut veiledningsmateriell som gjaldt møte. Jeg tenker på trosbevegelsen som med Kenneth Hagen og disse. Så dere som husker fra 80-tallet kan huske at det var mange gode bøker å lese. I dag er det ingenting. Altså det finnes mest ikke materielle som på en måte gir et sånn veiledning utifra en bibelsk evangelisk tanke. Jeg fikk i sommer eller i august et tips om en bok, og den har jeg faktisk kopiert opp, selv om det er vel på kanten av loven egentlig, men den er ikke for kjøpt, og jeg måtte til biblioteket på Misjonshøgskolen for å få tak på den. Den er skrevet av en Kjell Olav Sandnes, som var lærer i dogmatikk på Menighetsfakultetet. Han er en av de bibeltruende lærerne. Han er pensjonist nå. Han arbeider mye med dette, og har skrevet mye om nådegavene, og undervist mye om det. Han har arbeidet mye om Den hellige ånds gjerning, kirkens tjeneste og bekjennelsesskrifter. Og han har gitt ut denne boka, Det guddommeliggjorte menneske og den menneskeliggjorte Gud, som er på en måte en sånn teologisk analyse av Kenneth Hagen og trosbevegelsen. Jeg har ikke lest noen tilsvarende bok akkurat slik på norsk, som på en måte prøver å forstå systemet i dette her. Hva er bygninger som er omkring denne teologien? Så den, hvis du klarer å finne på et bibliotek eller forlånt den, så er den veldig verdt å lese for å gi deg et liksom sånn overblikk. Nå kan en si at i vår tradisjon, i det lutherske tradisjonene, så er ikke oss vært sånn veldig utsatt når det gjelder brytninger. Fordi en vet at i den lutherske kirke så har en felles bekjennelse. Og en har hatt et fundament som gjorde selv i vekkelsesbevegelsen, for eksempel fra haugianismen, at det ble stående i det lutherske og i bekjennelsen. Der har andre land ikke vært så heldige som oss, slik at de har vært mer åpne for brytninger på det åndelige planet. Nå tror jeg dette forandrer seg, slik at i dag så er det mye vanskeligere når det gjelder dette med en felles plattform, en kunnskap som en hadde fra skole og fra søndagsskole og kirke og alt som en var med seg. I dag er det mye mindre av det. Sandnes, han peker på en bakgrunn ifra dette, og da sier han at noen av disse bevegelser som han har hatt i vår siste tid, hvor kommer de fra? Jo, det meste av dette kommer fra Amerika, det som man har hatt det siste århundre. Og spesielt et kirkesamfunn som jeg strever veldig med å holde sammen, det er pinsebevegelsen. Og det kan oss forstå utifra det at de ikke har hatt noen felles bekjennelse som binder bevegelsen sammen. Det var preget av sterke enkeltstående menigheter og personer, og deres teologi og tro, som at de har vært veldig sårbare for brytninger læremessig. Slik at disse tingene som Bjørn også var inne på nå, det sporer Sandnes da tilbake til amerikansk kristeliv. Og spesielt så er det en stor pinsegruppe i Amerika, som er mest blant de hvite da. Det er det som heter Assemblies of God, Pentecostal Assemblies of God. Og så har jeg møtt flere av de ute i Afrika, så i misjonssammenheng også. Og de har hatt store lærebrytninger når det gjelder kristentro og bekjennelse, hvordan en skal lære å tro.
Slik at Sandnes i sin bok, når han skal liksom trekke en historisk tråd i det som også møter oss i dag, så går han tilbake litt i tid. Og i det amerikanske kristenliv så spoler han den for tilbake til det som noe som skjedde etter krigen i 1950-tallet. Der oppstod i Amerika en veldig sånn sterk vekkelsesbevegelse, som var en sånn helbredelsesvekkelse. Den het navn, den blir kalt for The Post-World War II Healing Revival i Amerika. En veldig stor bevegelse som varte fra 1947 til 1958, altså en 10-11 år etter krigen. Der stod det frem en del evangelister som reiste. Det er navn som William Branham, Oral Roberts, A.A. Allen, T.L. Osborne og Gordon Lindsay. Nevnes spesielt som veldig store ledestjerne i den amerikanske vekkelsesbevegelsen som blir kalt for Healing Revival. Altså en helbredelsesvekkelsen. En av disse har blitt plukket frem i vår tid, hvis dere har fulgt med i dagen. William Branham, har dere sett det navnet? At der har vært i dagen en del sånn annonsekampanje, er noe fra Østfold i plass, som har plutselig fått en enorm interesse for han og arrangerer møte. Han er død for mange år siden, men de har en videoopptak, tror jeg. Det er en nystartet menighet, også. Ja, som der han er hovedpersonen. Og han er død for mange år siden, men der er møteopptak og videoopptak av han, så at du kommer på møte, og så ser du han preike på skjermen. En avdød helbredelsepredikant, som heter William Branham. Han var veldig omstritt på sin tid, og hovedgrunnen til det var at han hadde en teologi som ble kalt for Jesus Only-teologi. Slik at den dåpen som han hadde da, han var opprinnelig pinsevenn, han døpte kun i Jesu navn, og hadde, altså treenighetslæren ble rokket. Og det førte til at i pinsebevegelsen i Amerika ble en veldig brytning knyttet til disse personene her. De la stor vekt på helbredelse og bønn for syke. Det var vanlig å mene at helbredelse ligger i forsoningen. Alle troende kan oppnå den. Det skjer gjennom salvede personer og tro av den syke selv. Og så hadde de stor vekt på demonutrivelse og la vekt på profetier. Men så har Sandnes en setning til. Han skriver det om denne healing movement fra Amerika etter krigen. Bevegelsen møtte stor motstand i de fleste trossamfunn, etter hvert også hos Assemblies of God. Så der skjedde altså en oppvåkning læremessig, og så begynte de å kikke litt på hva er det disse folka tror og lærer, og så ble det avvist. Og det skjedde også i Assemblies of God, i denne pinsebevegelsen, store pinsebevegelsen i Amerika da. Så beskriver han denne utviklingen senere, at også Kenneth Hagen, som var nevnt her av Bjørn, han hadde bakgrunn som pastor i PG, men at denne helbredelsesvekkelsen, den møtte motstand, og så stiller den av på en måte. Og spesielt en hovedgrunn til at den mistet kraft, det var motstanden fra en del ledere innen Assemblies of God. Og det var der Hagen var pastor. Slik at de tok et læremessig oppgjør med Kenneth Hagen på et tidlig tidspunkt, og på helbredelsesteologien, slik som den ble presentert, og så på en måte ble det mistet sin kraft på en måte. Så kommer det en ny bevegelse, skriver Sandnes. Og det er at denne vekkelsen, den på en måte snur retning og forandrer karakter. Slik at denne vekkelsen som opprinnelig hadde som nøkkelord, healing, helbredelse, den snur om og blir mer sammensatt. Og de fleste som da var evangelister, de forandrer karakter. Og det står her, they became teachers more than healers and recast their revival teams into teaching organizations. Så da snudde bevegelsen inn til en retning som handler mer om undervisning og læring og bibelskole og alt det som har med det å gjøre. Helbredelsen var ikke det eneste og det dominerende tema lenger. Det ble nå mer opptatt av emner som åndens gaver, karisma og økonomisk framgang. Det er en beskrivelse av det som var en hel helbredelsesbevegelse som møtte teologisk motstand, og dette handler om i pinsebevegelsen, ikke blant det lutherske bedehus. Så snudde den om og fikk en ny vinkling. Og da er hovedsaken det som i engelsk er kalt for prosperity. Altså fremgang og lykke og velstand og rikdom og alt dette her som er, og inkludert helbredelse og sykdom og alle disse tingene her. Der fant Kenneth Hagen sitt domene og sitt blomstringsfelt. Han ble en sånn prosperity preacher, fremgangsteolog, eller velstandsteolog, som forkynte lykke og helse og rikdom og fremgang på alle felt, i alle ledder.
Det som jeg sier, at disse tingene som vi snakker om nå, det handler om ikke pinsekristendom. Det er ikke pinsevennene som dette handler om. For de som har strevet aller mest og hatt aller største lærebrytninger, og virkelig opplevd brytninger, det er pinsevennene selv. P.A.G. Og da ble jeg brudd med Kenneth Hagin og andre som var P.A.G.-pastor, og Bill Johnson, som jeg kommer til å nevne, fra Bethel Church, han startet også som P.A.G.-pastor i Bethel Church. Men han forteller selv i sine bøker og på nettet hvordan han kom med den nye forståelsen, det nye lys og det nye lære, så sprakk pinsemenigheten Pentecostal Assemblies of God i to deler, forteller han. 2000 stykker var en stor menighet. Den sprakk i to, 1000 ble tilbake og 1000 forlot. Og det er en kort liten beskrivelse av en enorm læremessig brytning, der disse tradisjonelle pinsevennene fra Pentecostal Assemblies of God sier at dette kan vi ikke godta. Og så ble det deling i menigheten Bethel Church i Redding i California. Og det, slik ble det i veldig mange menigheter i pinsebevegelsen. Det andre er at dette handler ikke om tradisjonell karismatikk. Det handler ikke om nådegavevekkelsen, eller det som du kan tenke, det som opprinnelig var fokus til oasebevegelsen. Det er ikke dette det er snakk om. Det er ikke bruken av nådegave som er hovedsaken her. Men det er et annet teologisk innhold og et annet teologisk system utover det å ha nådegaven i funksjon og de bibelske nådegavene. Så det er ikke snakk om en sånn bibelsk nådegavefokus. Det er ikke det det handler om. Så den som vil betegne dette nye, både trosbevegelsen og dette som møter oss nå, som en karismatisk strøm, så er det egentlig ikke helt rett. For det er ikke det som er hovedsaken. Det er ikke en slags karismatikk som oss alltid liksom har hatt og alltid har kranglet litt om. Det er ikke det. Det er egentlig det det handler om. Den er forandret karakter. Så er det noe som går, som Sandnes ikke skriver noe om, men som jeg tenker i min tanke her. Det oss opplever nå, er at denne bevegelsen som opprinnelig var en sånn healing movement, så ble det en prosperity movement, nå har forandret karakter på nytt. Den har fått en ny farge, for trosbevegelsen fikk vi veldig motstand, nemlig. Og det opplevde oss på 80-tallet, de bøkene som ble skrevet på norsk og på engelsk, all den veiledning som ble gitt, og kristne ledere i kirke og samfunn som sier, dette er på utsiden av det som er en bibelsk teologi. Så virker det som om bevegelsen i sin tilpassning nå har forandret karakter igjen. Slik at nå er det ikke lenger prosperity og rikdom og lykke som er hovedordet. Det hører ikke du så mye om. Men det er healing og dette som heter supernatural. Altså det overnaturlige. Som er på en måte nøkkelen. Og hvis du ser på det, akkurat denne Bethel Church, som er veldig tett i Rogaland, like om til litt inn i. Og det er ikke noe som oss her på en måte beskylder for. Men det går det veldig høyt ut med selv. Det, hvis du ser på deres bibelskole, så vil du se at det ordet supernatural er en del av bibelskolens navn. Det er en bibelskole i supernatural. Altså i det overnaturlige. Det er dens natur, det er en bibelskole. Så der det overnaturlige er hovedsak. Og da er vi inne på det som rører oss i tiden vår. Veldig mange evangeliske pinsevenner har tatt avstand fra det som vi snakker om her. Både trosbevegelsen og det som vi ser nå. Så dette er ikke på en måte noen sånne trege, konservative bedehus-lutheraner på Vestlandet. Oi, det er mørke greier, tenker jeg en del. Det er ikke de som på en måte setter, liksom synes dette her. Nei, her finner du evangeliske ledere verden over. Også store ledere innen pinsebevegelsen som har forkynnet og advarer veldig sterkt imot dette. En som du kan finne på nettet også, han døde dessverre i en bibelykke for ikke så lenge siden, det er den kjente pinsepastoren David Wilkerson. Han er blitt kjent i Norge gjennom Kors og Sprinkeliven, ikke sant? Og dette med Nicky Cruz, hvis dere kan liste de bøkene, veldig spennende. Men han har vært veldig høyt på banen når det gjelder å advare mot det han kaller weird manifestations. Det er merkelige manifestasjoner. Og han, det er blant annet opptak av en konferanse der han i Russland og han ber om unnskyldning. Han ber om at dere må tilgi oss, sier han, til de russiske kristne, for alt det oss har påført dere av problem læremessig. For det skjer for oss. David Wilkerson, kjent pinsevenn. Så det kan dere gjerne se. Det er veldig sterkt. Han begynner å gråte, faktisk. Denne pinsepastoren, når han snakker om det som skjer i Amerika. Så sterkt går det inn på han. Og da tenkte han på Toronto-blessingen, om lattervekkelsen, det som skjedde med Arnolds. Fortelte om sin nabopastor i menigheten som kom derifra Kanada, og som gikk på talerstolen, og han bare lo og lo i 45 minutter. Så satt han seg. Og de holdt han på med i 3 måneder. Og han klarte ikke å forkynne Guds ord. Hindre den hellige ånd. Er pastor en forkynningsord, spør David Wilkerson. Nei, det gjør han ikke. Men denne pastoren klarte det ikke. Han fikk det ikke til, bare på grunn av latter.
Ja, så går jeg inn på dette med denne, det som jeg egentlig tenkte å snakke mest om, det er dette med Battle Church, som jeg selv har brukt en del tid og lest på. Det er masse jeg ikke kan, og mye jeg ikke har satt meg inn i enda, føler jeg. Men interessen min vakna nok spesielt i vår. Men jeg har vokst opp og hatt brytninger på dette som går på med Kenneth Hagin og trosbevegelsen, har jeg fulgt med hele mitt liv. Gjennom min familie, som egentlig er fra en pinse karismatisk bakgrunn og trosbevegelse. Så det har jeg hatt med meg alltid. Så når jeg siste år på Fjellhaug på misjonsskolen så skulle jeg skrive oppgave, og da var det naturlig for meg at Kenneth Hagin ble hovedperson. Så jeg skrev om han, og leste om han da. For å avklare mitt personlige forhold til det jeg hadde møtt i min oppvekst. Så jeg har liksom en liten link, selv om Bjørns historie og min er veldig ulik på det egentlig. Dette med denne Bethel-teologien, hvis jeg skal kalle det det, det er den egentlig ikke, for den er bredere enn det. Det som har gjort at den er interessant for oss, eller betyr noe, det er den linken som spesielt Bjørn peker på, som er knyttet til Immi-kirka. Og det er de veldig åpne på selv. Det er ingen beskyldning, for å si det sånn. Det er ingen beskyldning, men det er en link som de er veldig åpne på selv, som ligger på internett, og i det de har konferanser og av nettsider og sånn, at det er vår inspirator, og dit vil vi oss gjerne hente for å finne kraften. Der er en gruppe på over 60 fra menigheten som reiser til Battle Church nå i september og oktober. Og der er denne høsten en veldig sånn tett aktivitet med konferanser knyttet til det. Denne artikkelen strek ifra Impuls, nei, ifra dette bladet som er med ja, bladet strek som han, Asle Finseth, har skrevet. Der ligger der en artikkel, den ligger på nettet tilgjengelig. Han har reist en tur over og har skrevet en journalist betraktning over den. Den la ut en link til på en artikkel som er skrevet, sånn at dere kan lett å finne den. Slik at Bethel har på en måte en inspirasjon her over til Rogaland som er veldig sterk og har hatt det nå en stund. Det som jeg har lurt litt på, det er hvordan kunne det ha blitt sånn? Eller hva er det som har gjort at på en måte en kirke i Sør-Kalifornien er egentlig interessant for oss, for Rogaland? Men det som er opplagt er at Bethel Church og Bill Johnson da, han er en av de store stjernene på den internasjonale himmelen når det gjelder denne nye bevegelsen. Slik at de brytninger og de tingene som oss tar opp her, også er veldig sent på banen. For de andre land har diskutert dette veldig sterkt i mange år. Spesielt i engelsktalende land, hvis du kaller det Commonwealth da, i England og nedover til Australien og New Zealand, så vil du se at her er det pågått en veldig sterk og dyp debatt i mange år. Bjørn har nevnt det på C.P. Wagner, og han var professor på Føller University og apostel, som Bjørn nevnte på, det kaller han seg selv. Han har introdusert begrepet den tredje bølge. Den tredje bølge, på en måte, som er en slags neste steg, der pinsebevegelsen kom med den første, den karismatiske bevegelsen kom med den andre, og så kommer den tredje bølge slående innover oss. Det er den tredje bevegelsen. Den, sier C.P. Wagner, den skal gå på tvers av alle tradisjonelle kirkesamfunn. Den skal overgå alle andre bevegelser og all andre kraft i kraft og utrekkelse. Det er den endetidens ultimate store vekkelse som skal komme inn. Den skal skape en verdensvid oppvåkning. Den skal gi en kirkevekst som den kristne kirke aldri har sett make til eller opplevd i sin tid. Og det skal skje i hovedsak gjennom overnaturlige fenomen, gjennom tegn og gjennom under. Det er hovedsaken, sier C.P. Wagner. C.P. Wagner stod tett til en annen figur som også var mange i Norge hadde inspirert av. Det heter John Wimber. Han er grunnleggende av Vineyard-bevegelsen, og du har også Vineyard-menighet i Norge. Han ga dette for et kaltere for power evangelism, kraftevangelisering. Ut fra den tanken at det som kirken har brukt det nå, med undervisning av Guds ord og forkynnelse av Bibelord, det er alt for lite, og det strekker ikke til. Det, i den siste tid, så må en til med tegn og under og kraft, og med rakeløse ting, skal Guds rike vokse. Det er helt nødvendig. Mange ble begeistret med det. Jeg kan huske tilbake at det var Reidar Paulsen i Frikirka. Han
gikk ut ifra den lutherske frikirka og dannet sin egen menighet, og han var en veldig tett på en måte, beundrer av John Wimber med Power Evangelism. Og mange med han også i den lutherske frikirka. Så kom denne trosbevegelsen til Norge da, på 80-tallet med Kenneth Hagen. Han har fungert lenge, men han ble plutselig internasjonal. Der helbredelse, velstand og lykke kom inn. Og den som i hovedsaken brakte trosbevegelsen og Kenneth Hagen til Norge, det var Sarus Dahl med Arne Edvardsen. Jeg har en bror som har gått der i to år på bibelskole, så jeg har liksom hatt en link til den til Sarus Dahl også. Du har kanskje lurt på hva var det som gjorde at Sarus Dahl på pinsebevegelsen brøt lak? Jo, han ble kastet ut av pinsebevegelsen, Arne Edvardsen, på grunn av denne teologien. Som gikk på at en tenkte på synet på sykdom og på synet på demoner. Og dette, denne automatikken som ligger dette gjennom Kenneth Hagen. Sarus Dahl og Arild Edvardsen, de fikk oversatt Kenneth Hagen sine bøker til norsk og spredte denne bevegelsen ut. Og de fleste av de som var rektorer på bibelskolen til Sarus Dahl, de hadde bakgrunn fra Amerika, hadde gått på Kenneth Hagen sin Rhema Bible Training College, eller fra Tulsa i Oklahoma. Og hvis dere ser på dagen nå, ser dere det at det er heisidens oppslag. Det blir oppdannet en ny bibelskole i Norge, den heter Rhema Bible Training. Det er en sånn mørk annonse med rød skrift. Og Rhema, det er dette greske ordet for, som betyr ord, som betyr skapelse, det skapelsesordet. Som betyr at altså, du som menneske, du kan si som Gud, og så blir det. Det som ikke er fra før. Det er en del av Kenneths egen teologi, at du har på en måte menneske som denne verdens Gud kan skape. Og hvis du sier bli frisk, eller du er frisk, så blir du frisk. Det betyr Rhema, altså dette skapelsesordet, lagt i menneskets munn. Veldig spesielt, egentlig. Så nevnte Bjørn en figur til, som hvis en ser det, det er en sørafrikansk evangelist som heter Rodney Howard Brown. Og han ble på en måte en startfigur i denne nye inspirasjonen, eller velsignelse, det kaller det blessing da, i den amerikanske settingen her, som blir kalt for full i åndenbevegelsen. Og den kom etter hvert sterkt inn i amerikanske karismatiske menigheter, og fikk liksom forkjørsrett eller vei i veldig mange av dem. Ikke uten debatt. Der er vært masse debatt i det amerikanske karismatiske miljøet om dette. Og den debatten som nå foregår i Oaser, for dere som har ligget tett opp til den, den går på disse tingene her. Senest nå i sommer om det profetiske perspektiv, men også senere når Jens Petter Jørgensen offentlig i media går ut og advarer Oase mot den retningen de har valgt, så går det på denne brytningen. Det er ikke lenger nådegave akkurat som at det ikke er Bibelens forstand, men det er helt andre system som tar over. Full i åndbevegelsen, der er en kanskje særlig lagt merke til det ekstraordinære utslaget på form da. Altså dette ekstatiske. Og det voldsomme er ekstraordinære. Og det som er hos deg selv, det er at åndsfylden og den hellige ånds nærvær og den hellige ånds kraftusøselse, den blir tolket konkret på en del ting. At folk feller sammen, oppfører seg som drukne, ukontrollert risting, hysterisk latter, krøp omkring, lagde dyre lyder, ukontrollerbare bevegelser, rykninger, hoderistinger, det er åndens tegn, det er salvelsen fra Gud som nå har kommet, den ultimate endetidsvekkelse. Åndsfylde, det er den tredje bølgen. Hvis dere ser på nettet, det ligner så utrolig mye altså, filmer dette på nettet, og Battle Church gjennom sin TV-kanal, så er det spesielt en sånn rykning i magen. Folk som beveger seg på en spesiell måte, og da er det er når den hellige ånd tar kontroll over magemuskelen, sier det. Altså, it's the Holy Spirit in the... jeg vet ikke hva han heter den der magemuskelbevegelsen, men det er liksom, da bor han der. Så det blir tolket som det, da. Hos oss på i Norge så kom dette ut ved Toronto Airport Christian Fellowship i Kanada på 90-tallet. John og Carol Arnott, det er pastorparet som har vært i Norge flere ganger hos IMI. Dette ble i media og i avisene, det var en enorm debatt. Det ble kjent som lattervekkelsen. For folk lo og lo ukontrollerbart i lang tid, og det var veldig hysterisk og veldig sånn spesielt. Denne menigheten, den har nå skiftet navn, den heter Catch the Fire i Kanada der. Og hvis dere hører ordet Catch the Fire Conference, og det har dere hatt i Rogaland en del ganger også. Bill Johnson, han var på den tida en karismatisk pinsevenn, hadde en tradisjonell selvvis og går pinsemenighet, ca. 2000 medlemmer.
Han var på desperat jakt etter berørelsen av Guds ånds åpning, og til slutt så dro han mange plasser. Han dro også til Canada og kom til John and Carol Arnott, og der opplevde han det han lengtet etter. Der opplevde han at Gud åpnet sine sluser, og berøringen av salvelsen fylte hans hjerte, og han fikk en totalt ny kurs på sin tjeneste, sin forkynnelse, et nytt innhold, sier Bill Johnson, når han forteller om dette selv. Nå skulle enda tidens vekkelse starte, og jeg vil aldri mer kjøre med håndbrekket på, sier han. Nå skal det være åpning for alt det som Gud vil. Ingen begrensninger, alt som Gud åpner for. Det skal jeg aldri holde tilbake, men jeg skal slippe det løs uansett, for det er det Gud vil. Overnaturlige tegn under skal fylle mennesker og menigheter med kraft og lys. Og der møtte han pastor i Imekirken, Martin Cave, og de ble kjent og venner. Og begge ble berørt. Og de fikk begge en felles erfaring, en felles kall, en visjon. Gud ville nå utruste menigheten på en ny måte med den tredje bølge. Det er lett å henge seg opp i det ytre utslaget, og dette med møteformen som er veldig sånn ekstatisk, og det er nå en ting. Men det som jeg skal snakke litt om nå, det er det innholdsmessige av det. Altså det læremessige, som på en måte kanskje ikke er så lett å gripe fatt i. Og det første som jeg vil gripe fatt i da, det er Kristus syne. Hvem er Jesus? Der vil du oppleve den kristne kirke, og det har også hatt i den norske kirke, en veldig sterk press fra liberalteologien, eller bibelkritikken. Der også nå er 100 år og et par hundre år, jeg har hatt liksom en kritisk fokus på om Jesus, hva han, den han sier, og hva han, har Jesus stått opp, eller er Bibelen sann, eller kan du rekne med at Gud har sagt at en veldig sånn kritisk lys over Bibelen. Utifra en logisk tanke, utifra liksom det menneskelige her, det som er nå, at nå har ting snutt, at det ikke lenger er logikken som er viktig, men det er erfaring og opplevelse. Og der kommer New Age-bevegelsen inn. Jesus, hvem er han? Hva slags Kristusbilde kan du finne? Jeg skal nå nevne en del ting som Bill Johnson sier om Jesus. Og det er bøker som er trykt på norsk også. Jeg oppdager det faktisk at i den norske oversettelsen så har de plukket ut noen setninger. Jeg synes det var for ille da. Tenk noen oversettelser, så de strøker det da. Men i engelsk original så står det selvsagt. Ifølge Bill Johnson sine bøker og undervisning, når det gjelder Jesus, så var Jesus en jordisk person. Jesus, han var selv ut av stand til å gjøre noe ekstraordinært eller overnaturlig. Ja, han hadde ingen overnaturlige evner overhodet, skriver Bill Johnson i sin bok Når himmelen inntar jorden. Han kunne ikke helbrede syke, han kunne ikke drive ut demoner, han kunne ikke vekke opp døde. For Jesus hadde nemlig i sitt jordiske liv tømt seg for, eller lagt sitt guddommelighet til side. Nå leser jeg dette sitatet, disse tingene som jeg har sagt, og bruker Filipperne 2 og Johannes 5 som belegg da. Det er det som blir kalt for kenoseteologi. Den finner vi veldig sterkt hos Kenneth Hagin også. Og Kenneth Hagins lærefar som heter Kenyon. Der liksom bruker Filipperne 2 at Jesus har tømt seg for absolutt alt som er guddommelighet. Han er bare et menneske tilbake. Totalt. I det jordiske, midlertidige, rike eller verden, der er han akkurat som oss på alle vis, et menneske. Men parallelt, i den evige verden hos Gud, så kan han bli betraktet som Gud der han er, men ikke her. Og hovedpoenget hos Johnsen er at når Jesus da gjorde under, så gjorde han det ikke som Gud, nemlig her på jord. Nei, han gjorde det som et menneske som var inngitt og overgitt til Gud og salvet av Gud. Han ble utrustet til overnaturlige tegn og under gjennom salvelsen som han fikk. Det er et hovedord som du finner hos Johnsen, salvelsen. Og det som jeg fant ut senere, etter hvert jeg begynner å lese hos Sandnes av disse, at denne teologien, den finner han ifra Kenneth Hagin sin litteraturundervisning. Han omdefinerer Kristus-titelen. Den kristne kirke og Bibelen har alltid fram til nå snakket om the Christ. Altså, det Kristus i bestemt form. Ikke Kristusenne, som New Age kan si det. Eller en Kristus, eller. Nei, det Kristus i bestemt form. Og det veldig viktig. Og den første kristne kirke hadde i den en enorm debatt med den gnostiske teologien som ville rive dette stykket og si nei, han er bare en av de mange kristuser og de mange salvere og de mange inngitte og de mange opplyste, de med lys som oss også kan få. Ja, Bill Johnson skriver at det er Kristus, og så skriver han det faktisk om at denne Kristus i bestemte form, han blir omformet og omdreid til
Kristus, den salvede, til salvelsen. At når Bibelen snakker om Jesus som Kristus, så var det ikke i bestemt form, men det var om salvelsen. Noe som Jesus erfarte, som han fikk del i, og som du og jeg kan få del i på akkurat samme vis som Jesus fikk. Hvordan ble han det? Jo, han ble Kristus gjennom den erfaring og opplevelsen som han hadde selv. Og det skjedde i Johannesdåpen, som var en dobbelt dåp. Det var en dåp i vatten, det var en dåp i ånd. Og så et sitat som er tatt vekk fra norsk oversettelsen. Her ble han kvalifisert til å kalles Kristus. Uten denne erfaringen, ingen titel Kristus. Det er en bibelsteologi som den kristne kirka har kjempet med, men som den opp igjennom i oldkirken har avvist. Dette sier Bibelen ikke. Face to face with God, altså ansikt til ansikt med Gud. Den er oversatt til norsk også. Denne dåpen, da Kristus ble Kristus, da han kom til jord. Denne salvelsen, Kristus salvelsen, den skal du søke å få erfaring i. Ja, for uten Kristus salvelsen, uten berørelsen, så er du også ribba for all evne til å utføre overnaturlige tegn og mirakel. Og her er Jesus din store modell. Han skal du se til. Han skal du ligne i liv og tjeneste og i oppstandelseskraft, sier Bill Johnson. Hvis du nå stiller spørsmål om salvelsen, sånn som jeg gjør her, ja, da skriver Bill Johnson, da er du en antikrist. Du er imot salvelsen. Det er definisjonen som man bruker på Bibelens antikrist. Så også egentlig en antikrist samling, kan du si, som stiller spørsmål til dette. Så det er ingen møtepunkt eller plass. I Bibelen så ser oss Jesus stå der. Jeg er, ikke sant? Det er Guds navn fra tornebusken. Javé, som han sier. Den samme Gud som talte til Moses i tornebusken. Han står på tempelplassen og sier, jeg er verdens lys, livets brød, veien, sannheten. Han er Gud. Den som har sett meg, har sett Faderen, sier Jesus. Og den kristne kirke bekjenner det slik, frem til i dag. Jesus, i sin person, er 100% Gud i alle ledd. Og Jesus, i sin person, er 100% menneske i alle ledd. Det er veldig viktig. Hvis du rører ved dette, plukker dette stykket, så forlater du den apostoliske bekjennelse, og den felleskristelige bekjennelse som alle kristne kirkesamfunn har hatt og funnet frem til. Dette skillet mellom menneske Jesus, som har lagt sin guddommelighet til side, og som har gjort en erfaring og en opplevelse og en utrustning som har gjort den til Kristus, da havner du i en gnostisk todeling, som er veldig ubibelsk. Jeg fant altså ut at Bill Johnson har fått dette ifra Kenneth Hagin. For Kenneth Hagin, han skriver om dette synet at Jesus gjennom Johannesdåpen fikk Kristussalvelsen, en berøring som han trengte for å bli Kristus og fullføre Guds plan. Og Kenneth Hagin skriver, dette åpenbarte Jesus til meg den 2. september 1950. Det forteller han i boka I Believe in Visions fra 1972. Det er altså en åpenbaring som Kenneth Hagin har fått, som er ny da for den kristne kirke. Hva gjør dette? Jo, det menneskeliggjør Gud. Det er akkurat det. Det drar Gud ned på vårt plan, Jesus ned på ditt plan. Og så er det noe annet som skjer i bevegelsen. Det er at mennesket, jeg og du, der Gud blir liksom degradert og gjort mindre, der han ikke har den særstilling som Jesus Kristus, Guds sønn, den enestående person og posisjon som han er menneske 100%, en av oss, men likevel totalt ulik, han er Gud. Det andre som skjer er at mennesket også blir løftet opp. Det er en sånn culture of honor, positive thinking. Hvis du går inn i de profetiene som skjer, så er alt positivt. Du skal bli stor, du skal bli leder, du skal bli hore, ikke hale. Jeg har hørt en del fortelle om sånne ting. Din kirke skal bli størst, du skal vokse, du skal lede, du skal bli nummer en. Så blir løftet opp. Mennesket blir løftet opp på Guds plan. Du skal bli som Gud, ikke sant? Det er noe av arvesynden som blir røftet der. Hva er menneske? Jo, Bill Johnson i sin litteratur og undervisning, han sier at hovedtinget ved menneske, det er at du er skapt til å utøve autoritet og herredømme. Og i disse bibelordene som gir oss et bilde av menneske, men er det djevelen som lokker oss med ursynden og blir som Gud, som rører ved oss. Og der Bibels teologi og undervisning handler om kampen mot denne synden til å bli selv opphøyd og hovmodig og herske selv, til det å kunne bøye seg og bekjenne sin synd ved den korsfeste Kristus og trygge om nåde og tilgivelse. Der er kampen stått.
Nei, nei, sier Bill Johnson. Det er ikke hovedsaken. Han harselerer veldig sterkt i bøkene sine med det, de som bare holder seg til å gråte ved korset. Han er veldig ufin, synes jeg egentlig. Han harselerer med det og sier, stakkars deg, liksom som er der. Fordi dit der ikke, så er ikke der lenger. Nå er vi å slutte derifra. Bill Johnson gir deg en helt annen innfallsvinkel. Mennesket sitt hovedhensikt og grunn til at du er til, det er for å utøve herredømme og autoritet på jord. For det var gitt menneske å herske. Det var menneske som skulle herske over skapeverk. For jorden hører menneskene til. Og Gud har delegert sin autoritet til deg og til oss. Vi fikk skjøte på planeten og dess tilhørende lederstilling, skriver Bill Johnson. Skjøte på det. Menneske. Og menneske, ikke nok med at det skulle herske, men det skulle også dømme djevelen. Guds rike, det fant i Edens hage bare en liten flekk på jord. Der var Guds nærvære og Guds rike til stede. Utenfor var det kaos og uorden og bare mørke og opprør. Men så skulle mennesket, Adam og Eva, utøve autoritet, og de skulle ta herredømme, og så skulle de bre ut Guds rike utover Edens hage, utover verden, ut i mørket. Bit for bit vinne tilbake det tapte. Johnson sier at Satan er en av tre erkeengler, ble kastet ned på jorden. Gud hadde gitt han lov til å sette opp sitt rike her på jord, og derfor var territoriet omkring hagen, alt var i opprør. Hele planeten og skaperverket var slik, utenom Edens hage der Guds nærheten var, der Guds rike var etablert, gjennom at Adam og Eva var til stede. Dette skjedde før syndefallet, og han er en fantastisk historie her, som jeg nesten lurer på hvordan kan han skrive. For Gud tenkte, og Gud hadde planlagt, at mennesket, det var å bringe, skulle gi dom, evig dom over djevelen gjennom menneskeheten. Denne dommen, den skulle skje ved at Gud og mennesket samarbeider, sier Bill Johnson. Vi, de mennesker som ble skapt i hans bilde, oss var det hellige utvalgte, som skulle få privilegiet til å utføre Guds dom på den allerede fallende englene. Det skulle også gjøre. Det ville bli et passende og sviende godt nederlag for Satan, ikke sant? Overvunnet av mennesket, av oss, gjennom vår autoritet, gjennom vårt herredømme, så skal oss gjøre det. Det var det Gud tenkte. I denne begrunnelsen for dette, så det er helt utrolig at han kan finne en så svak skriftbegrunnelse. For begrunnelsen han skriver om dette, det er salme 23,5. Du dekker bo for meg, like for øynene for mine fiender. Et veldig dårlig og svak skriftgrunnlag, kan jeg tenke, hvis jeg skal bygge en sånn teologi. Slik tenker Gud seg. Slik tenker Johnson seg, at oss er på en måte den menneske som er på en måte den guddommelige delen i denne verden. Det er Gud. Et partnerskap. Der Gud er avhengig av oss. Gud skal på en måte gi inn kraft og utrustning, og så skal oss utføre det mennesket tenkt til. Og her deler han opp verden og skapelsen i mange sånne verdensdeler. Kenneth Hagin deler også tilværelsen opp i sånne realms, kaller det. Altså sånne domener eller verdener. Den åndelige verden, han deler himmelen inn i tre, et veldig sånn indeling, og denne jorda inn i tre. Og så er det på en måte at Gud, han er i den høyeste himmel, der sitter han fysisk. Altså romlig. Han er der, ikke her. Og Jesus etter opprykkelsen, han er der. Han er i den øverste himmel, ikke her. Men så kommer den hellige ånd. Og så er det på en måte oss som skal uverke på til Kristus og føre dette tinget ut. Det er oss, den jordiske verden, er vår. Den er gitt til oss, mennesker. Her skal oss, mennesker, herske. Her skal oss ta autoritet. For himmelen, det er hans. Det er hans område, men jorden er vår. Hva blir hovedsaken da? Jo, det er for oss som mennesker, vår autoritet og hersketrang, det er å finne den rette teknikk som kan utløse det uendelige kraftreservat som er på en måte gjemt i den øverste himmel der Gud bor, for liksom å kanalisere denne kraften ned til vår verden. Det er egentlig mennesket sitt hovedutfordring og kall. Nå har jeg snakket bruker opp 45 minutter, men jeg skal bare ha en liten ting til som går på dette med mennesket og Kristus. Dere vet at i Bibelen så møter dere mennesker som syndige, som fallende skapning. Hele bibelhistorie, Israels historie, og du møter også hos apostlene og i Nytestamentet, er en historie om folket sine synder. Det er ingen heltehistorie i Bibelen. Ingen glorie over mennesket, hvis du ser det. Og det er et historie om mennesket som ønsker å bestemme selv og bli som Gud. Det snakker om opprør og fiendskap mot Gud, skilsmisse gang på gang. Og så er du den hellige, kjærlige, aktive Gud som på en måte lengter etter oss, kjemper for å vinne oss tilbake, det fallende mennesket. Og gjennom hele Bibelen så har du dette, den røde tråden, ikke sant, om soning for synd.
soning for synd, daglig offer, tabernakel og tempel, høytid, ordning av profetier, soning. Og det vitner om Guds sønn, Messias, Guds fullkomne offerland. Hele det gamle testamentet, så ser du det folde ut i Nye testamentet. Nei, dette er ikke hovedsaken, sier Bill Johnson. Hovedsaken er annerledes. Syndefallet, den var nemlig slik at mennesker som var skapt til å herske og styre og ha autoritet, gav ifra seg autoriteten sin til djevelen, til Satan, Guds motstander. Og dermed så fikk han bli sjef, og derfor fikk han autoritet. Og det hadde han ikke hatt, hadde ikke mennesker gitt det til ham. Da fikk han styre og bestemme. Det er veldig spesielle bibeltolkninger som begynner å gå her. Og Johnson og, Kenneth Hagin kjører helt parallelt. Ingen forskjell. Blant annet begrunner de ut med Satans utsagn. Når Jesus blir fristet i ørkenen, så sier djevelen til Jesus, for makten er gitt i min hånd. Men der kan du se, her står det i Bibelen det. Og så blir det på en måte Jesus sin hovedoppgave. Ikke å være Guds lamme, eller offere, eller korset. Men Jesu kamp går på å vinne autoriteten tilbake, og makten tilbake fra djevelen. Den som han uheldigvis fikk. Han skal vinne den tilbake. Og hovedhensikten med Jesu kamp og Jesu liv, det er å få autoriteten tilbake og få vrengt den ifra djevelen, for at han skal kunne gi den til oss igjen. For det er det Gud vil. Jesus vann denne retten tilbake. Og han vann den ikke som Gud. Han uttømte seg selv for sine rettigheter som Gud, men han vann den som menneske alene. For seieren kunne bare komme gjennom menneskesønn. Og da er det ved et menneske som hadde et rett forhold til Gud. Hele veien så blir Kristusbildet omdefinert når det gjelder utifra den klassiske bibelske teologi og evangeliske. Han bruker blant annet misjonsbefalinger på en merkelig måte for å begrunne dette. Matteus 28,18. Jeg har fått all makt i himmel og på jord. Gå derfor. Johnsons utleggelse er slik. Dette betyr, jeg har fått alt tilbake. Det vil si, jeg har fått, ifra djevelen altså, gå nå og bruk det og ta menneskeheten tilbake. Det handler om autoriteten. Det er alt det som er hovedsaken. Når Jesus da vant autoriteten og herredømmet tilbake, så gir han det altså tilbake til oss, slik Gud hadde tenkt i sin opprinnelige plan. Han gir det fra seg, for det er oss som er skapt til å ha herredømme. Det er oss som skal stå over skaperverket og ha herredømme og autoritet, over skaperverk, mørke. Og det er oss som skal plyndre helvete og etablere Jesu herredømme overalt hvor vi går. For ved å utøve vår gjenvunne autoritet og herredømme, så kan vi nå ta autoritet over alt i livet. Over sykdom, over fattigdom, over syndens makt, og vi kan tråkke på alle helvetes krefter. Her er din identitet som kristen, sier Bill Johnson. Det er det det handler om. Det er det det handler om. Dette er kjente tanker fra trosbevegelsen og Kenneth Hagin. Han skriver om dette, blant annet i boka Authority of the Believer, fra 67-81, der han begrunner dette. Og Bill Johnson og Kenneth Hagin sin forkynnelse av dette er helt identisk. Nå drar Kenneth Hagin dette veldig langt, uten den ytterste konsekvens, og et sitat fra Kenneth Hagin her. Adam, you are the God of this world. You run it. God gave the world to Adam. Mennesket er denne verdens Gud. Du er Gud. Nå drar ikke Bill Johnson det så langt. Han er litt mer spiselig. Men kanskje derfor ikke vanskeligere nesten å ta en akkurat Kenneth Hagin når det gjelder, som drar det så enormt langt. Gud kan ikke gripe inn. Kenneth Hagin, han problematiserer Guds allmakt, sier at Gud har ingen autoritet og makt her på jord, og Bill Johnson mener egentlig det samme. For dette skjøte autoriteten ble overdratt til Satan, skjøte på planeten som mennesket hadde, som også Johnson beskriver, det ble Satans. Og faktisk så kunne ikke Gud gjøre noe, han var helt hjelpeløs. Gud hadde fått den juridiske rettigheten på, og dette skjøte på jorda, og Gud kunne ikke lenger gripe inn i skapte verden. Det måtte et menneske til for å gjøre det. Mennesket måtte gjøre det. Mennesket måtte medvirke. Derfor kom menneske Jesus, og så ga han det til menneske, meg og deg, for at oss kan være på en måte hersker her. Dette synet, det er bryter veldig med det som du kan finne i klassisk teologi, vil jeg påstå, når det gjelder menneskets hensikt og hva som er hovedoppgaven for det kristne livet. Jeg tror jeg tenker en liten pause der, så skal jeg gå videre inn på neste ting, som handler om dette med
den åndelige DNA, og dette som handler om hva som er hovedsaken i kristenlivet, om dette med kanalisering, og på en måte knytte den øverste himmel, der Gud bor og Jesus bor, sammen med jorda som oss hersker over og eier, hvordan skal knytte dette sammen, hva slags veier skal få det til på. Og da er jeg inne på dette som heter soaking og fire tunnel, disse tingene her. Hvis du har litt innsikt i New Age-tenkning, så vil du se at ja, det er utrolig parallelt. Og det er det faktisk. Ok, da er jeg pause. Ja, det var en liten bemerkning jeg hadde her. Og det går på dette med, som har med kulturen å gjøre. Altså når det gjelder amerikansk kultur, der en del av disse tingene er oppstått, så er det helt opplagt at i den amerikanske kultur er et veldig sånn sterkt ideal, dette å kjøre på, løfte opp og gå fram og liksom bli dyktig og sterk og en sånn lederideal. Så det kan godt være at sånne ting også ligger inne i det. Men det som er en bitter bakside i det når det gjelder en del av disse virksomhetene og lederskapet som blir drevet, det er det som bjør det skapet, at det der er en bitter, mørke bakside det gjelder penger. At mange av disse lederne eller i bevegelsen, de er styrtrike og helt overdådige forbruk. Når det gjelder privat hvile og fly og hva det måtte være, det vil du finne går igjen i en god del av amerikanske, både av TV-pastorer og megakirkeledere og sånt. Så der er ikke så veldig mange nøkterne da, i dette her. Så det med penger er også et motiv som er en sånn motor i det. Du skal bli rik og du skal bli kjent. Dette skal ikke mistenkeliggjøre alle, men det synes å virke sånn. Ja, da skal jeg gå litt videre i det som handler om dette. Dette handler på en måte, det er ikke sånn små ting egentlig, men det handler om nok så sentrale ledd i den kristne lære og forståelse av menneske og av personlig Jesus. Jeg har lyst til å røre litt ved det som har med trua å gjøre. For i vår tenkning og klassisk evangelisk kristentru, så tenker vi om trua som en, på en måte et hjertetillit, et holdning i hjertet, en tillit til noe som ligger utenfor en selv. Og det er knyttet opp til en levende person Jesus Kristus. Og det er knyttet opp til Guds ord, som er Guds løfte. Slik at en kristen, han vil leve av og leve i den kampen, og liksom å knytte seg til personen Jesus Kristus i full tillit, og knytte seg til Guds løfte og Guds ord. Hos Bethel, og i denne tradisjonen og denne retningen, eller åndsstrømningen som vi snakker om her, så er trua fremstilt på en helt annen måte enn det. Det er ikke den avhengige, hjelpeløse eller tomme mann som Trygve Bjerkreim skriver om, som er liksom rekt ut til Jesus. Men det er nærmest det som man kan kalle for en slags metode, eller en teknikk, en slags hemmelighet som man skal skjønne og forstå. Hvis du bruker den bare på rette måte, med den rette innsikt, så vil det fungere. It works, ikke sant? Det virker. Det er det som på en måte som er et nøkkelord i det. Et redskap som på en måte Gud gir oss, eller som Gud ønsker du skal få en innsikt i, som ikke mange skjønner seg på, men som nå har oss endelig forstått hva egentlig trua dreier seg om. Det er at mennesket som var skapt til autoritet, som var skapt til herredømme på denne jord, oss er gitt å åpne kilden til kraften og til velsignelsen. Og den kilden, den er knyttet til trua vår. For Gud er hjelpeløs nemlig, uten at oss på en måte løser ut det han vil gi. Gud kan ikke. Trua er på en måte noe som vender seg til der velsignelsen finnes, til himmelen, med de utømmelige og de overnaturlige ressursene som er til disposisjon, og de kreftene som i den usynlige himmelske verden finnes, liksom klare til å stå til vår disposisjon og til vår bruk. Og så kan du ved den rette forståelse, den rette måten, den rette innsikt, utløse disse kreftene. Og dra deg ifra himmelen ned på jorden. De kan komme hit, men det er opp til deg. Og det er opp til din forståelse og din bruk. Det er det som utløser det. Troen blir en kraftkanal, et redskap,
som du kan utløse den synlige, den åndelige kraftreservoar i den usynlige verden, den himmelske verden, ned i den, den jordiske verden, eller temporary realm, som man kaller det, Bill Johnson. Det, denne kraftkanalen kan da utløse det overnaturlige, den kan drive synd og sykdom og djevelen på dør, og det står til din, din disposisjon. Når denne trua og autoriteten og teknikken, vil jeg kalle det, blir brukt på den rette måte og med rette innsikt, så vil himmelen komme til jorden. Da vil Gud sin kraftkanal og sin himmel, da er det på en måte akkurat som du kobler på nett. Altså hvis du tenker du linker PC-en opp til internett, så er liksom hele nettet til disp, ikke sant? Sånn er trua. Du må bare liksom koble det på nett. En begrunnelse som Bill Johnson gir på det, det er Fader vår, for eksempel. Det, den bønnen den kjenner dere godt. Men utifra hans tenkning så har du ikke kjent den i hele tatt. For det som egentlig er snakk om der, det er en undervisning av Jesus, hvordan du skal bruke trua di for å dra himmelen, eller åpne himmelen, sluser ned til denne jorda her. For der står det nemlig, så som i himmelen, så på jorden. Det betyr at det som er i himmelen skal bli synliggjort og materialisert her på jorda. Og synd og sykdom og djevel må flykte når en truende bruker sin tru og sin autoritet og herredømme, det truet som er redskapen. Og det var det som Jesus ga oss gjennom sin døde oppstandelse. Så du skal virkeliggjøre himmelens skatter og kraft, overnaturlige ressurser på jord. Det er din hovedoppgave som kristen. Det er det du er satt og kalt til. Og på den måten så utbreder du Guds rike og gjennom tegn og under overnaturlige ting. Hvordan? Jo, Jesus er ditt modell, sier Bill Johnson. Jesus er ditt eksempel. Og du skal på en måte gjøre, bli som Jesus, eller gjøre det som Jesus gjorde. Og da vil jeg si, ikke bare det Jesus var her som menneske, at han gikk omkring og var som oss, men du kan bli lik Jesus på alle felt. Ikke bare i Jesu legeme, men i Jesu herlighetskraft, sier Bill Johnson. Og i Jesus sitt herlighetslegeme. Det står til din disposisjon. Bare du får gripe Kristus salvelsen. Kristus salvelsen. Berøringen. Så blir du satt i stand til å gjøre akkurat det samme som Jesus. Ja, du blir utrustet til større gjerninger og større underting enn det Jesus gjorde i tegnet under her på jord. Det har du anledning til. Jesus er en modell. Jesus gjorde bare et lite begrenset område. Og det kan du høre som et begrunnelse hvis du begynner å si, ja, men det er så spesielle ting. Og hvis du sier som Bjørn i første time, du må på en måte prøve Bibelen. Det er disse tingene som skjer, det står ingenting om i Bibelen. Så vil du høre svaret, ikke sant? Du må ikke begrense Gud. For Gud spre større ting og større ramme enn Bibelen. Ja, Jesus sa, du skal gjøre større ting. Det vil si, mer enn det som Bibelen snakker om. Og andre ting enn det som Bibelen snakker om. Så du må ikke begrense Gud, sier det. Du må ikke liksom komme og klemme den inn i en trang ramme som Bibelen er. Nei, det er atskillig større og mer til disposisjon enn det som Bibelen noensinne kan begripe og beskrive. Så der vil du høre at Jesus er din modell. Det er en hovedting. Så er det dette med menneske. Og der vil du høre også at mennesket har fått en sånn åndelig DNA i seg. Det er noe som mennesket har. Ved skapelsen på en måte som mennesker. Noe som gjør oss forskjellige fra de andre, og som på en måte er som er lagt inn i oss, og ser noe av Gud i oss. Noe av Guds ånd bor i oss. At det også er på en måte en skapning som, der Gud er. Og ser på en måte lik Gud i mange ting. Og det er noe som er veldig spesielt, men det er knyttet til vårt herredømme. Dette at mennesket har på en måte en Guds gnist, eller en Guds DNA, lagt inn i sin DNA, eller i sin kropp, som er veldig spesiell, som Gud. Dette er skjedd ved at Gud sendte sin sæd, altså dette vi mennesket ble til, altså sperma of God, som er lagt ned i oss. Og dette åndelige DNA, det er noe som er lagt ned i mennesket, som alle mennesker har, som er en iboende lengsel. Det ligger i gudsbildet, sier Bill Johnson. Som skaper en lengsel i mennesket etter det overnaturlige.
det supernatural, det spesielle. Alle mennesker har det boende i seg. Et iboende gen som blir aktivert ved salvelsen. Så på en måte, bare Gud får skrutt på den bryteren, så blir det i funksjon. Todd Bentley, som Bjørn nevnte på, som, han har gitt oss en definisjon, og der han definerer det slik: the spiritual DNA is divine nature activated. Det er den åndelige DNA, det er den guddommelige naturen som blir aktivert i oss. Den guddommelige naturen som er aktivitet. Så det vil si at Gud vil bygge en slags gudskarakter, eller en gudsskikkelse, inn i vår DNA, den aktiverte guddommelige naturen. Det er egentlig virkelig merkelig ordet her, men hvis du leser litt parallelt med det, så vil du finne at dette er et veldig nøkkelord som er knyttet opp til New Age-litteratur. Så der er det en link, liksom et tankegods som er på en måte utenom bibelsk, men som er veldig, veldig mye brukt inni disse sammenhengene. Jeg har bare sett på litt fra Battle TV, altså Eric Johnson. Han beskriver dette også, og et av de ordene som er nøkkelord inni denne bevegelsen, det er dette som der det står om at Kristus i oss. Det er det som er vårt håp. Skal vi se om jeg finner det i verset igjen. Nå datter jeg vekk fra meg her i Kolosserbrevet. Er det noe som jeg husker hvor det står? Det er ordet blir brukt. Skal vi se om jeg finner det. Datter vekk her nå. Det er håpet om det er altså Kristus i oss. Sette på hvis det duker opp. 1.27, ja. Der står det. Ja, for de ville Gud kunne gjøre hvor rik på herligdommen denne løgndommen er mellom hedningfolket. Det er Kristus i dykk, vorn av herligdom. Det er et nøkkelvers brukt også inn hos deg, og det er også iblant, i New Age tradisjon, så er dette et av de aller viktigste bibelversene som det er. Kristus i dykk, vorn av herligdom. Det er Kristus-åndeligheten, Kristus-DNA, Kristus-skikkelsen som er i oss. Nå vet dere at New Age kan tale mange Kristuser. Altså, de ser at Buddha var Kristus, og Mohammed er Kristus, og Kristus var Kristus, og du kan bli Kristus. Og da knytter det opp til slike bibler som dette om den åndelige DNA. Så her er det religiøst tankegods som kommer inn. Dette med den åndelige DNA, dette at du på en måte du har et menneske ånd, det er, kommer frem på den måten at grenser mellom Guds ånd og din ånd som menneske, fordi du har Guds ånden i deg, den blir veldig utydelig og viska ut. For at du, det menneskelige ånd som er egentlig din ånd, den som du har fått som menneske, du som skal herske over vår intellekt og vår kropp, det er det du er som åndsvesen. Det er veldig tett knyttet opp til det åndelige DNA som er Guds ånd. Så det er veldig, veldig tett linket opp til. Fordi du er på en måte et åndsvesen, en åndelig DNA med Gud i deg, så er du kontinuerlig i stand til å høre Guds stemme som menneske. Og føle Guds nærvær som menneske. Bill Johnson bruker Romerne 10:17 til grunn for dette. Så kommer det troen av forkynnelsen som en hører. Og jeg punkterer der at det står i presens, ikke sant? Det er ikke det du hørte, sier han. Det vil si, den boka her. Men han snakker om kontinuerlig åpenbaring. At troen kommer av den, eller Guds stemme som du hører kontinuerlig i presens nå. Det er Gud som taler nå, Guds stemme. Den er det, i motsetning til det talte ord, Guds talte ord som er her. Så er det presensordet nåtidig. Det betyr at Bibelen i praksis ikke er samme kraft og virkning. Men det er det kontinuerlige Guds åpenbaring og Guds ord som er det viktige. Johnson er ikke helt tydelig på det. Han blander av og til, en gang sier han det, en gang sier han det. Så det er ikke noe sånn fast system i det. Men det som skjer er at når skillet mellom den hellige ånds stemme og den menneskelige ånds stemme blir utydelig og viska ut,
så blir det veldig skremmende konsekvenser i kristne livet. Oss blir i praksis overlatt til vår ånd og vår tenkning og bedømmelse som den høyeste autoritet i livet. Oss selv. Eller du blir avhengig av andre mennesker, pastorer og profeter som sier så sier Herren. Eller det kan hende det djevel, ikke sant? Du kan aldri vite. Som blir kalt for lysets engel. Det kan være umulig å skille. Hva er mine tanker? Hva er Guds tanker? Dette er noe av fundamentet for de åndelige teknikker som er blitt utviklet, som heter soaking, eller fire tunnel. For når Gud taler om en følbar erfaring, da snakker han om salvelsen, eller Kristus erfaring, eller Kristus salvelsen, som Bill Johnson sier, det er en erfaring, en opplevelse, en følelse, som du må ha, skal du kjenne Guds fylde, og være et virksomt element, eller åpne denne autoriteten. Det er på en måte en følbar erfaring, og den er alltid, sier Bill Johnson, knyttet opp til overnaturlige manifestasjoner. Han harselerer veldig med de intellektuelle, og de som på en måte snakker om læreren, og disse kristne som på en måte er opptatt av å bruke tanken, og skal sette, nei, det nytter ikke i dag, sier han. Det er den overnaturlige manifestasjonen, og det supernatural som er på en måte tingen som løser ting ut. Og det er teknikkene som heter soaking. Jeg vet ikke om dere vet hva soaking er. Ja, soaking, da rydder du vekk for alt, ikke sant? Du kan være i et rom og sånn. Og så skal du legge deg på gulvet i en avslappet situasjon, og så skal du la alle tanker fly. Du skal liksom tømme hjernen på en måte. Og så skal du liksom bare fylle deg med Guds nærvær. Altså med, det er bønn, det er ånd, det er musikk, det kan være mange ting. Og så skal du ligge der og lytte etter Guds nærvær og Guds stemme, og så skal Gud tale til deg. Han skal fylle deg. Skal, Guds nærvær. Gud skal fylle inn. Kom inn der. Det erfaringer og teknikker som, hvis jeg ser på det som en sånn religiøs sett, så åpner det opp for veldig mange ting. Overnaturlige opplevelser og manifestasjoner. Og jeg tror det er ingen av oss som kan på en måte si at de ikke opplever ting, for det gjør de. Eller at ting kan skje. Eller at under kan skje. Eller at helbredelse kan skje. Det handler ikke om det. Nå vet vi at dette bryter veldig med det klassiske kristne. Reformasjon og Luther som stod fast på dette. Ord alene. Og Bibelens folk, og det tror jeg at vi har opplevd i vår generasjon også, de har stått frem i generasjoner og løftet denne boka og sagt, Bibelen sier, tro det. Kom hit. Følg det. Det var liksom vår rettesnor, ikke sant? Når det gjelder livet og troen, og hva er viktig, og hvem er Jesus? Hva er viktig i livet? Guds bud. Men i dette som vi snakker om nå, er ikke dette hovedsaken, for her er det nye stemmer, som kan lede i helt andre retninger, og gi nye åpenbaringer, og nye ting og input. Dette er spesielt vanskelig for unge mennesker, for, som er idealistiske, og liksom vil altså gå 100%, som jakter konstant etter Guds stemme, Guds nærvær, Guds opplevelsen og berørelsen, vil gjerne eie det. Og så blir det søken innover seg selv. I indre kilder og til ånden med liten å på jakt etter indre stemme og opplevelser og erfaringer. Jeg så til og med, jeg var intervjuet i dagen, han i denne kirka i Stavanger, han Arnfinn Klemmensen. Han kritiserte faktisk denne bevegelsen i den, der han tilhørte, for å bli innovervent. Det er ikke om du har merket til retninger. Han sier at nå flere og flere søker innover seg selv, i stedet for å bli utovervent mot andre mennesker, og leve et liv blant deg, og være vent mot deg, og hjelpe deg, og forkynne til deg, så venter han seg innover seg selv. Soaking. Nå har jeg har opplevd litt grann i Afrika knyttet til sånn åndelige krefter i min tjeneste. Og jeg har vært med og lagt hendene på besatte mennesker og bedt for deg. Det var ikke noe jeg søkte opp, det skjedde bare. Og jeg var, må si, som nok så ny misjonær, ganske engstelig. Det var sånn, jeg stod der skjelven og visste mest ikke hvordan jeg skulle møte dette mørket. Og evangelisten min, en satte William, han kom springende til meg. Det var i gudstjeneste spesielt, jeg tenker bare, jeg opplevde det flere ganger, men da var det da oppe, det var evangeliseringsteamet der, og så var jeg i et klasserom og fulgt av folk, og det var ikke vindu og dør og sånn. Jeg satt på sånne benker, skolepulter, og plutselig var koret som sang, og så var det ei dame som begynte å bli veldig ekstatisk, og ropte og brumlet som en okse, og slo omkring seg, og folket ble livredde. Det ble et sånt mørke. Det begynte å springe ut gjennom vinduet av dørene, og evangelisten kom til bort til meg og sa, pastor, pastor, men du gav ikke, hør det, hva skal jeg gjøre, sa evangelisten. Jeg sier, jeg vet ikke, sier. Men jeg sier, for å gjøre det som Jesus gjorde, og det de gjorde i Bibelen da, for det tenker jeg,
Og så var det en dame som var en våre kristne fra Sigida, et annet del av Tanzania, heter Elisabeth. Hun gikk bort til dame og så la hånden omkring det, eller for at ikke hun skulle skade seg selv. Og så ble hun stående der omkring henne da, evangelisten William og meg og to-tre andre til, og la henne på det, og så ba oss: kjære Jesus, kan du hjelpe denne kvinnen og drive den vonde ut i Jesu navn? Kan du la den vonde? Men jeg var i sterkt i tvil om hun kunne vært noe nytte. Og to, tre, fire kanskje, Abba, plutselig så kastet hun seg frem og dunket panna i bordet, og så var hun tilbake i virkeligheten og sa: hva gjør dere så? Hvorfor står dere omkring her? Jo, og så sa jeg til oss: jeg bedt for deg, og du var, hadde en vond som, ånd som på en måte gjorde at du reiser ut klær dine og dunket og skadet deg. Du hadde noe. Så viste jeg at far henne, den gamle far henne, skulle bli døpt den dagen, over 80 år, og så kom hun for å se på det, og hun var muslim og hadde en jinn. Altså, i islam så er det noe de søker, det er ikke en dæmon og ikke en engel, men en jinn, en slags spådomsånd, og det hadde hun søkt, så hadde hun fått det her. Men det som jeg opplevde var at når jeg kom der i store svakhet med disse andre som stod der og så var engstelige, det var at når jeg brakte Jesus inn i dette, så ble jeg et menneske som var veldig fornedret og liksom ut av kontroll, og veldig på at det ble, kom tilbake til virkeligheten, og ble, det verdigheten kom igjen, du fikk øyekontakt, og det var igjen som var mennesker der. Ikke litt motsatt av det. Det er som å se en del av disse, i dette som møter bevegelsen her. Slik at jeg opplever min erfaring med Jesu ånd, og åndens fylde, er motsatt. At mennesket, det blir løftet opp ifra driden. Ikke fornedret. Verdigheten er tilbake. Og selv en synder blir løftet opp til livets og fred. Så det føler jeg er en motsatt ting da. Fire tunnel er litt på en annen måte. Det er det som Bjørn nevnte, det er en teknikk som går ut på at du skal danne en tunnel eller ring, eller en signelsesring, eller hva det måtte være, der en står i tett fellesskap, fysisk berøring, og skal på en måte vandre gjennom den ringen, eller skal leve inn i en sånn vandring på dette. Det ligger masse om dette på internett og YouTube, som er dokumentert. Og du vil se det som alltid skjer, det at mennesket kollapser, mister kontroll, dette i bakken og skjelver, noen rister, noen de skriker, noen hyler, det blir veldig ekstatisk. Og hvis dere ser det selv, så er det noe sånn, for meg, noe som minner om mitt møte med demonbesatt i Afrika. Det er litt, liksom samme ansikt som jeg ser ifra min erfaring, sånn som jeg ser det. Men dette er åndelige teknikker som blir brukt, og i denne bevegelsen som har så sterkt fokus på dette med det overnaturlige, så vil disse tingene bli kanalisert inn som salvelsen, en erfaring full i åndenbevegelsen. Det er noe av det som blir fikk. Det er Kristus som berører deg, det er Kristus som gir deg erfaringen, det er Kristus som vil gi deg dette inn i et liv med tegn og under. Dette med helbredelsen har også vært et sterkt fokus på. Johnson mener, som Bjørn nevnte på, at en kristen ikke kan være syk. Og at en kristen som åpner for at en forkynner som sier at en kristen kan bli syk, han forkynner et annet evangelium. Bill Johnson har selv opprettet en sånn kreftfri zone i sin menighet. Det sto om det i presset også. Der er på en måte, på grunn av gudsfylden, av den kanalen som de har åpnet i kraft, så er det en viss område rundt kirken. Jeg husker ikke hvor stort det var, om det var noen 100 meter eller sånn. 200 meter, ja, omkring kirka. Der er det fri for kreft. Der er kreft og sykdom ingen plass og rom. For det er Guds kraft nede der. Så det handler altså om, i denne verden, å kanalisere kraften med den autoritet og makt, den utømmelige kraftreserve som himmelen har, ikke gjennom bønn. Ikke det som du kaller, kjære Jesus, kan du hjelpe oss, kjære Jesus, kan du gripe inn. Nei, det er ikke sånn det skjer. Det skjer gjennom autoritetsbønn. Og der er det et treffpunkt, en atmosfære av kraft og berøring som blir kanalisert ned på jorden. Og i denne atmosfæren av Guds nærhet, Guds erfaring og Guds berøring, med lovsang, meditasjon og bekjennelsesbønn, der er det en atmosfære av Guds herlighet som skjer, som er veldig spesiell. Og alle som bor, eller som er i kraftfeltet og er i nærheten av det området, de vil bli berørt av Guds nærvære, selv uten å direkte bli bedt for. Trenger ikke nødvendigvis legge hånda på en eller be for en. Men er du bare på det, i det rette kraft og atmosfæren, eller på rette plass, så vil det fungere i Guds nærvære. Bare tilstedeværelsen er nok til at det overnaturlige skjer. Bill Johnson fortalte at han, en fortelling, han gikk ut i en by, og da at han sto og lovpriste og sang til Gud og ba,
og utøste sitt hjerte for Gud en stund på en flekk på et hjørne, og så opplevde han at en som passerte det området like etterpå, at han da ble Gud grep inn i grunn av frisk. Fordi han hadde et kraftfelt som på en måte han hadde utøst. Kan dere høre språkbruk som blikt? Og skal inn og velsigne Vigrestad, har dere hørt det? Eller, og nå skal til Stavanger og velsigne Stavanger. Jeg har hørt det begrepet. Du kan ikke velsigne ett menneske med ditt liv, det må jeg si. Du har ikke noe, du har ikke makt og myndighet til å velsigne ett menneske i ditt liv. Det er kun Gud som kan velsigne. Men den tanken som ligger bak dette, at du skal dit og velsigne det, eller du skal dit og velsigne det, det er akkurat det du snakker om her. Jo, du skal inn og skal skape en atmosfære, en kanal av Guds nærvær, en kanal der du skal kanalisere kraften med din autoritet inn, og så skal du utøve, så skal du velsigne og åpne opp. En forskjellig teologi. Denne kraftreservatet og denne velsignelsen, denne gudsberøringen, den kan en danne rom for da. Og det er bakgrunnen for opprettelsen av det som blir kalt for healing rooms. Helt nytt begrep som er dukket for noen få år siden. Det vil si område eller atmosfære der du liksom kanaliserer Guds nærvær og berøringen og kraften inn, og så kan du bare ved å oppholde deg i det rommet oppleve Guds nærvær og berøring og helbredelse og tegne under. Så healing rooms, helbredelsesrom, det er altså et rom som er fylt av konstant Guds nærvær. Menighetens åndelige tjeneste og lovsang og bønn og tilbedelse, alt skjer der. Og så kan du bare komme dit og så fyller det deg og Gud griper inn. Begrunnelsen for det, det er gammeltestamentlig. Tabernaklet i ørkenen blant annet. Når det står om Guds herlighet fylte tempelet. Det er sant, det står om det. At liksom Guds lys kom ned. Og en tenker det om det aller helligste. Det var ingen vindu i det rommet. Og et tjukt forheng var det. Og det var ingen lys som lyste i det rommet aller helligste. Men hvis du leser bibelkommentarer, vil du slik, jeg tenker ikke at det var et overnaturlig lys, at Guds herlighet fylte det rommet på en måte. Men det du vil se da i Gamle Testamentet, at ingen kunne oppholde seg i nærheten av det. Alle måtte bort. Og Moses som møtte Guds ansikt på Sina, ikke at han dekket sitt ansikt til. Det var noe helligt og noe utilnærmelig over Guds herligheten. Det var ikke noe som du hadde kontroll over, eller kunne i din hånd, eller kanalisere, eller bringe. Men det er på den måten. Eller, Bill Johnson vil si, det er akkurat som Jakobstien, sier han. Når Jakob står, så kan du se. Jo, det ble en kanal opp til det himmelske, øverske himmelske, der i herligheten og Gud til stede. Så ble det kanalisert ned, der var Jakob. Det var hans redskap, det han skulle levere. Dette ligger veldig tett opp til New Age, hvis dere ser. Kjenner til dette som er med tankene om verdensaltet og meditasjon, der du skal liksom bli ett med dette og få disse kreftene inn i livet. Det er veldig tett opp til. Veldig tett opp til det. Noen slike utslag som bevis på Guds herligheten, eller når Guds nærvære, eller the glory of God, det vil du finne på internett. Det er for eksempel glory cloud. Det vil si at du i møtet ditt kan oppleve at plutselig så blir det en sky i rommet, og det er Guds herlighet som er til stede på en fysisk måte. Og det er synlig ved gullstøv, faktisk som drysser ned av gullkorn. Og sånn at du vil få se på internett mennesker som viser hendene sine fulle, eller i Bill Johnson, han har en møte som jeg har sett, og da filmer han dette her og viser det på film etterpå. Se her, menighet, sier han. Her ser dere Guds herlighet. Se her støvet, skyen. Det er gullstøvet som danser og som drysser ned over oss. Her er Gud, sier han. Det er Guds bevis. Eller fjør som drysser ned. Det hadde du kunnet også finne. Englefjør som drysser ned. Det har vært masse debatt om det i Amerika. Er det englefjør eller er det fuglefjør? Og en biolog han ville gjerne ha i sånn fjør som kom i et møte for å se og sjekke hva er det slags fjør da. Fjør, ikke sant? Det er manifestasjoner som Bibelen ikke taler om. Det står ikke at engler hadde fjør engang. Men det er englefjør, står det. Men hos deg så blir dette tolket som et bevis på Guds nærhet. Her er Gud. Her er Gud. Det okkulte fenomenet, det er det. Jeg betviler ikke at gullstøv kan drysse ned menighet og at fjør kan dale. Det tror jeg det kan skje. Men det er okkult. Det er åndskreftet som på en måte drar den inn i en annen verden enn den Bibelens Jesus bringer inn i. En helt annen verden. Helt annen verden. Hvordan kan det spore av i en bevegelse? Hvordan kan dette dra inn? Hvordan kan det hende at folk som er så på en måte opptatt av å følge Jesus kan spore av? Der er en grunnvoll som ligger i den kristne kirke, som Bjørn var inne på, fra Efeserane 2:20, som er veldig flott formulert, synes jeg, av Paulus.
Efeserne 2,20, der vil du se det slikt, at det er bygd opp på grunnvollen til apostlene, til profetene og hjørnesteinen Kristus Jesus selv. Altså det er det gamle testamentet, det nye testamentet, og hovedsaken er personen Jesus. Så er den spenningen, er det erfaring eller opplevelse, er det lære eller sannhet, hva er det som vi skal holde oss til? Det som vi kan oppleve er at denne på en måte, trenden til å fokusere på erfaring og opplevelse, og sterke opplevelse, den passer veldig godt inn i vår tid. Hvis du leser om det postmoderne mennesket. Det er på en måte det ultimate kicket. Den ultimate spenning. Det er det som gir livet innhold. Det at du kan liksom balansere og leve og gå på en kant der, ja, dør du eller lever du? Det vet du ikke helt. Det er ekstremsporten, ikke sant? Du kan stupe via et basehopping med fallskjerm, eller disse flymennene i Sognefjorden. Du går over klippen til 250 km i timen, og du, det var sekunder fra døden. Det er wow, det er livet. Det er livet. Dette er på en måte en ordentlig alternativ. Måten av det. Det er liksom det som er viktig wow-faktoren, på en måte. Med døden rundt neste sving-faktoren, på en måte. I en kristelig ramme. Og det du vil oppleve da, er at du vil stille spørsmålet, er dette sunt og sant? Holder det mål utifra denne boka her? Så vil du få til svar, totalt uinteressant. Du henger fast i gamle ting. For det er ikke det som er viktig. Det er ikke sannheten, men det er opplevelsen, og det er erfaringer, som er ledestjerne i livet, som gir livet innhold og mening. Så derfor vil du, akkurat som i det postmoderne, hvis du har lest litt om det som preger tiden vår, se at opplevelse og erfaring blir satt over sannhet. Den læremessige samtalen, den debatten, og noe av det som oss berører her på denne temadagen her, det er egentlig totalt uinteressant, utifra sånn synspunkt. Djupe bibelske spørsmålstillinger, det blir egentlig latterliggjort og bagatellisert. Det er unødig støy, ja. Disse uromomenter, som disse bakstreverske og lite forandringsvillige mennesker henger seg opp i, og du, så unødvendig. Og svaret synes ofte å bli veldig en taushet hvis du stiller spørsmål når hva sier Bibelen. Det å ikke svare er også et svar. Det å ikke gi veiledning er også en måte å veilede på. Eller en kan mistenkeliggjøre og si at disse her er vonde og vrange mennesker som er ute etter å liksom ødelegge og skape uro og kritikk. Eller en kan drive med karakterdrap. Det er også en måte å møte innvendinger på. En kan mistenkeliggjøre og henge ut et menneske og prøve å beskrive det i så negativ ordlag at alle ens argument og tanker faller tilbake. Ja, der kan du se. Et slikt menneske. Det kan vi ikke tenke på. Hei som har vært litt utsatt for det i sommer. Har dere fulgt med i avisen om Oase? Det var jeg som hadde en bibeltime, og den har jeg hørt. Det var en fantastisk tale. En vekkelsestale på fredag på Oase. Er det Holmo som heter hun? Kari Holmo, ja. Hun er kristen psykiater. Hun har reist rundt som et vittne og en forkynner i lengre tid. Og så hadde hun bibeltime på fredag på Oase. Og det var en vekkelsestale, og den handlet om avgudsdyrkelse. Og den handlet om det å sette sin nådegave og sitt tjeneste og sitt liv foran Gud. At det ble viktigere enn Gud selv. Ja. Hun har egentlig fått et annet tema da. Og jeg som valgte henne. Så hun valgte å ta noe helt annet. Ja, og hun valgte å ta noe helt annet. Og så kom hun også inn på dette med profetien og en sunn bruk av profeti, og var konkret på det. Det var noe bare en bit av det. Men det som hun har opplevd denne damen etterpå, det synes jeg er uverdig. Fordi hun har skrevet, hvis dere har sett, til slutt så havner det til slutt i avisene. Hun ville ikke egentlig. Men hun ønsket å ha en samtale og en dialog, der den kunne gå gjennom Bibelens syn, der den kunne ta for seg hva var hovedsaken i den kristne tro. Og hun skrev, og sier det selv, hun skrev alt skriftlig. Det var på e-mail, når det gjelder sunn bruk av profetisk nådegave. Og jeg opplevde ingen svar som. Her hun skrev det. I stedet har dame opplevd at hun har blitt hengt ut i leserinnlige avisene for å være utidig og misbruke sin anledning. At hun burde, ikke sant? Hun har fått gjennomgå og blitt mistenkeliggjort til Sverre. Det ser ut som det, den måten. Som at en med disse tingene på. I stedet for å ønske å gå inn i en bibelsk prosess med det. Det som jeg tenker da, til slutten her, jeg har bare skrat bort i denne full i åndenbevegelsen, noen sentrale punkter når det gjelder Jesu person og menneskesynet, og verdenssynet, og dette.
Det som jeg tenker oss trenger, det er mennesker og veiledere i Berusa kirke som kan løfte boka her. Ikke for å trakke andre ned, men som i stor nød og smerte kan si at ja, men det er dette som du må gå til å holde deg til, hvis du skal finne fram. For å veilede og finne, og gi et seiert ord om dette. Det som er litt vanskelig, og nå skal ikke jeg mistenkeliggjøre noen, men Bill Johnson skriver noe om det. Hva vei skal en gå med denne nye teologien, eller den nye kraften? Eller? Jo, han snakker om surdeig. At det er akkurat som surdeig, ikke sant? Du har deig som du steller brød, og så putter du gjær i. Og så skal denne gjæra på en måte ese ut i den bestående deigen. Den måten skal det skje på, sier Bill Johnson. Det skal være en surdeigbevegelse som skal gå inn i det bestående deigen. Inn i den verden og i det samfunnet og i den menigheten som dere er i. Og så skal dere infiltrere systemet, sier han. Dere skal gå inn. Dere skal ikke lage noe nytt. Men dere kan gå inn i det bestående og omforme og ta, etablere, gå inn i det etablerte. Ta ansvar. Ta lederansvar. Putt de nye tankene og det nye fokus og den nye salvelsen inn for å forandre det. Så vil vekkelsen komme. Den verdensvekkelse, den utydelse, den berøring som verden fram til nå aldri har sett maken til i sin historie. Jeg tror at det vil komme. Jeg er litt pessimistisk faktisk der jeg står. Jeg tror det vil komme. Men det er litt rart at Jesus i Matteus 24 og at Paulus i 2. Tessaloniker brev og Johannes i Åpenbaringsboka kaller den siste store åndelige bevegelse som oppstår, og som ifølge både Jesus i Matteus 24 og Paulus i 2. Tessaloniker blir kalt for en tegn- og underbevegelse. At det nye testamentet faktisk sier dette er det endetidens store forførelse. Er det det som møter oss? Er det det som på en måte blir rullet seg inn over oss i våre kirke og menigheter? Nå er jeg klar at dette er et litt pessimistisk syn på det. Men jeg er klar over at det vil komme. Det vil møte oss også her. Og da spørs det om oss som gudsfolk, som forkynnere, er klare til å møte det, og om å se åndskraft og lys i Guds ord til å avsløre det, og åndelig kraft i vårt eget liv til å leve som kristne i dette. Det er på en måte et punkt om jeg tror jeg vil sette på det.